the best. Working out to be the best and the strong man of the world. Who will it be? Will be the one. Who's the strongest? Are they strong? The champion of the strong man. To God see the glory. This is their story. The power and glory. This is their story. Velkommen til Norges sterkste mann 2009. Etter tre år i Hallingdal har vi forflyttet oss til Telemark. Et sted med lange tradisjoner innen styrke. Og hva er vel mer naturlig enn å starte her ved selve Sterke Nils Stein. Stein som etter sangene Sterke Nils skal ha lyft. Og imens jeg tar meg tilbake til Telemarkshallen, hvor slaget skal finne sted om hvem som blir Norges sterkste mann, skal vi ta en titt på kvalifiseringen. Jeg er nervøs. Oh, ja, neste! Her i Telemarkshallen, her står jeg og Helene Rask, og vi er klar med Norges sterkeste mann 2009, sammen med 12 kvalifiserte og meget ivrige deltakere. Men før vi kan komme i gang her inne, ja, da må vi ha inn høvdingen selv. Han er jo på vei, og han har litt av en hest med seg også. Ta imot Sven Karlsen! Og det betyr at Sven er inne, og etter jeg så Arild Haugen foran, så får vel den gamle svarten en ny betydning. Vi skal straks i gang med første øvelse, men først skal Sven forklare hva den øvelsen går ut på. Første øvelse ved Norges sterkste mann i år, en helt ny en, Husefeltstein. Stein veier 190 kilo. Utøverne skal bære den nedover en bane på 25 meter, fram og tilbake så mange ganger som overhovedet mulig. Stalltipset mitt her går på Lars Rørbakken. Og det betyr altså at vi skal begynne med første øvelse, Sven. Og interessant å følge med her da. Det er altså Raimond Ola som skal ut først. Ja, en helt ny øvelse i Norges sterkste manns sammenheng. Det er en veldig rike tradisjoner, som sagt. Raimond Myrborstad legger først ut. Ja, han har et godt grep på Stein der. 190 kilo stein, altså Ola Langseth på med et voldsomt tempo her. Han kjører veldig bra. Han skjønner at det er om å bevege seg raskt. Hvis man trenger bare å touche streken. Raimond hadde en bedre vending der. Ja. Det er altså om å gjøre å gå, gå, gå. Ikke å stoppe opp, stopper du opp, så er du ferdig. Da er det 2 meter igjen. Der hadde han gått 50 meter. Meget bra. Og en god distanse her. Fase 75 vil være godt. Og mine damer og herrer, vi snakker om 190 kilo her altså. Dette her er ufattelig tungt. Raimond begynner å svette ordentlig godt her. Vi holder ut begge to. Helt utrolig. Han nærmer seg 100 meter her. Nå begynner han å miste, ja. Ser det ut til. Og kom der. Der var han ferdig. Raimond. Ja. Han må jobbe på. Det er tøft jobb om da. Raimond har gjort en stor jobb siden Norges sterkste mann i fjor. Han har det. Der måtte han gi tapt for det store monster i betong. Så enkelt var det. Meget bra av begge to. Nils Kjetil Sande skal i kamp med Ole Martin Hansen. Ole Martin Hansen, interessant fyr. Han er fra Drammen, Sven. Ja, han møtte jeg faktisk på treningssenteret. Han har ikke holdt på med strongman et år engang. Og her er han allerede i finalen på Norges sterkste mann. Uhyre sterke press. Han vant Aksel på kvalifiseringen. Ja. Og se på Nils Kjetil Sande. Han ble norgesmester inntil 105 kilo i fjor, strongman. Og nå er han i eliteklassen. Og der hører du Sande igjen. Ole Martin har fått et veldig smart grep, ser ut som han har beina fri. Meget bra! Han holder steinen høyere, ser vi der hjemme. Og dermed så er det lettere å holde. Nå begynner vi å se til å miste steinen etter hvert, ser vi. Men han går bra enda. Ole Martin, jeg tror faktisk Ole Martin kommer til å ta igjen dette her. Ole Martin da, dette er jo jævlig.
Dette er, nå holder jeg på banen, så hyller vi. Veldig morsomt. Men han er seg, Nils Kjetil. Ja, han er det, men han er også på vei til å måtte slippe denne stenen ganske så raskt, tror jeg. Hvis han ikke er, har enda mer stål innenbord, så er det ikke mange meter igjen. Ja, dette er der, måtte han sette ned. Ja, men det var et bra resultat, Sven. Ja. Men Ole går fremdeles. Han gjør det. Drammen. Heia, Drammen. Han gjør det. Vi kan ikke tape for en 105-kilosmann. Nei, kom igjen, Ole. Vi må. Å, men det er et bra første resultat. Sven. Da er det et nytt team som skal ut og løfte, Sven. Ja, en håndbakkeekspert, Lars Ørbakken, og Ole Øksnavad, tidligere treningspartner av Aril Haugen. Han er tøff, han er ikke mer enn 19 år, blir 20 nå i juni. Ole har fått et bra grep, han ser grepet til håndbakkespesialisten. Hva er det? Dette var en merkeverdig måte å holde sten på, men det fungerer jo tydeligvis. Det fungerer tydeligvis, han har i hvert fall bena veldig godt fri. Ja, han har sterke armer, du må ha veldig sterke armer for å holde sånn som Lars gjør. Det må du, for se på det brede grepet. Men han er klart, han har beina fri og han puster. Ja, og han hviler på beina, det har han faktisk lov til. Men det er faktisk det verste du kan gjøre når øvelsen er å begynne å stoppe. Da stopper det. Og Ole Øksnavann slår Lars Ørbakken i huset, Feldstein, det hadde jeg ikke trodd. Nei, meget bra, Ole. Nå er det gigantenes kamp, Sven. Vi har Aril Haugen, regjerende Norgesmester, mot nummer 2, Rikard Skog. Dette er 300 kilo pure Norwegian beef. Ja, det er disse gutta her, det går nesten ikke an å si noe mer om det enn at dette er i særklasse Norges beste strongman. Jeg er så spent på å se Aril nå. Han har trent boksing siden Norges sterkste mann i fjor. Han tror han har fått en helt syk utholdenhet. Ja, han har trent 2 uker, se hevderen, før henne, men det ser jo ikke sånn ut, unnskyld uttrykket. For denne mannen han går. Nei, nå mister du grep, Aril! Nå mister du grep, Aril! Dette er ikke bra, dette er ikke bra, dette er ikke bra. For dette her er håpløst. Ja, det er det. Det er håpløst. Og stopper du, så er du ferdig. Og Rikard, han går som en dampmaskin. Det lønner seg å trene lenger enn 2 uker, kanskje. Men se på udyre hulker her, gutta. Ja, Rikard har en skade i leggen, men han har en avridning som han har slitt med. Vi ser det også hvis vi går ned. Ja, der visste han. Vent, klar. Ja, han slår Aril. Han gjorde det. Men Aril var uheldig der, han mistet grepet relativt raskt. Ja, vi skulle nok tatt lærdom av de som har låst hendene rundt steinen. Ja, og stein opp så høyt som mulig. Men uansett, det er alltid morsomt å se disse gutta krige. Og dette her er ikke avgjort med denne øvelsen, det kan jeg love dere, folkens. Jeg har trent 2 uker foran. Dette er en av de øvelsene jeg aldri har prøvd. Så jeg lager litt spenning. Nei, ikke bra nok. Dette var dårlig. Ingen god start, altså. Ingen god start. Espen Aune, Bjørn Solvang og Espen Aune, velkommen tilbake, sier vi til deg. Han fikk kyssesyken, han, og hadde den i hele 2008, og skal tilbake til toppen igjen. Dere som følger med på Strongman, dere husker at jeg kalte denne mannen Kvadraten. Og han er sannlig kvadrat enda, det skal bli spennende å se. Han løfter litt annerledes her. Ja, han tar den også sånn, jeg vet ikke hvor lurt dette er. Nei, men ikke jeg heller. Bjørn løfter, ja, han har bedre grep. Ja, han har fått låsegrep. Men se på Kvadraten da, dere. Se på Espen Aune. Han er målbevist, han skal tilbake til toppen i Norsk Strongman. Espen har, som sagt, holdt på å vinne verdens sterkste, nei, Norges sterkste mann 2007. Og dette er de to beste fra kvalifiseringen i går. Men se, han bruker nesten steinsvenn for å få farta opp, men nå må du ikke stoppe, for da stiller du! Dette er livsfarlig! Det er det. Ja, det stopper. Nei. Det er håpeløst å stoppe med den tunge steinen. Det var et litt overraskende resultat her på første øvelse. Ja, men se på Bjørn da, dere! Bjørn Solvang. Ja, han var med i fjor, og det gjorde ikke noe spesielt stor figur da, men det har han virkelig gjort nå. Du slår! Du slår Espen Kvadraten! Meget bra av vår venn Bjørn Solvang, som jobber med forsikring og er fra Moelv. 35 år. Meget bra. Og da er vi allerede ferdig med første øvelse. Det er vi, Sven. Og den som vant første øvelse, det var Ola Langseth. Ola Langseth med sine, fikk sine 12 poeng der, ja. Nok en klassisk strongman-øvelse. Stoppress, last man standing. Startvekten er hele 120 kilo. Vi kommer til å legge på oppover, kun en utøver står igjen. Who will it be? Will be the one who is the strongest?
I'm the strongest champion. Og vi legger på til 170 kilo. Hvor store disse armene her, Sven? Det må jo være borte, det må være 60 i hvert fall. Han er, og det ikke mye fett heller. Det i hvert fall mer enn en middels bokser. Det det. Han en fin representant for denne sporten. Det veldig hyggelig at han ble med i år. Ja, det godt vi ikke har mistet han helt til boksingen. Ja, vi kan ikke miste det, Ariel. Du må fortsette. Du alt for stor talent. Å, se på dette her da. Mamma, du har kjøkkenvekta mi igjen. Ariel Haugen. Og presset nå på skog. Ja, klarer han å dette svare, klarer du, Rikard. Ja, lett vending. Ja, og en fin vending. Og han bruker beina. Ja, ja. Ja, litt tyngre, men det gikk. Ja, men han en veldig kontrollert løft. Ja. Skal vi se om Espen fortsetter dagens taktikk. Raw power pressing. Oi, oi, oi! Det forsøker å overrøpe stokken i bakken. No lift. Nei. Det var synd. Ja, det var det. Men regler er regler. Regler er regler. Da skal vi ha Bjørn André. Herr Solvang, hva får du til nå da? Han hadde et fantastisk løft på 160 kilo. Se på dette her! Kom igjen nå! Nå har du publikum med deg, du har oss med deg, du har... Ja! Ja! Klarer han å samle seg? Ja! Ja! Det blir godkjent! Jeg klapper i kommentatorboksen. Fantastisk innsats! Her har vi en mann for fremtiden. For en styrke! Og så har vi vår venn fra Drammen da. En sjåfør som ingen blir irritert på hvis han kommer litt for sent. Han så goslig og trivelig, den mannen, så ingen nok redd Ole Martin. Han bare snill. Han bare som alle sterke. Ja, men han ga seg, og det kan være like greit. Jeg tipper dette går bra for Ariel. Han rykker til og får dette her opp han. Nå han bare 10 kilo under norsk rekord. Ja. Kom igjen, Ariel. Ja. Se på det der, dere. Det Ja! Nei! Nei, har han gått utenfor? Nei, den ikke godkjent. Nei. Men du fortsatt en fantastisk atlet. Ja. Nå har du sjansen, Rikard. Se på Rikard nå! Oi, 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 oi! Kom igjen, Rikard, vis hvem du og hva du vil! Ja! Se på Rikard skogene, damer og herrer! Så har vi vår... Vår venn Solvang til slutt, tenk at han står igjen her med denne vekta. Se på det grepet. Se hvordan han... Skal vi se? Ah, nei, dette går ikke. Det kan du bare glemme. Pass deg nå, så ikke du ødelegger deg. Han, ja, det går ikke. Da var det stopp. Men så er det en overstanding i dag blir Rikard Skog, damer og herrer. En utrolig stor idrettsmann. Trivelig, blid og alltid rolig og sindig. Nå skal vi ha en gladiatorkamp, mann mot mann. Ansikt til ansikt skal de stå og løfte markløftende bil. Fra denne posisjonen opp til stående så mange ganger som overhovedet mulig på 75 sekunder. Bilene veier 320 kilo håndtaket. Da vi klar igjen med et nytt pass, Sven. Ja, Raymond Myrbustad. Han kom til finale også i fjor, men da var han sist. Nå han og kjemper mye høyere på resultatlista. Velger å bruke Reimer. Og Ola Langseth også hevd seg et nivå fra i fjor. Det har han så absolutt. Han i god form i dag, det har vi sett. Og der setter vi i gang. Ja, 1-1. Det var 1-1. To godkjente. 2-2. Og 3-2. Og 3-3. Det tomt dette her, Sven. Ja, det det. Det altså lagt 100 kilo til bak i bilen for å få det tomt nok. Klarer Ola det her da? Ja da! Det var 4 godkjente. Raymond løfter lettere. Han disponerer kreftene veldig godt her. Ja, veldig bra, Raymond. Ola har nok satt sin siste rep. Ja, han har tatt sin siste rep. Det ser vi nå. Men Raymond har mer å gi, tror jeg. Han har enda en til inne. Ja. Kom Skal igjen, han Raymond. Komme opp på samme som Ola Haugen da? Det gjør han. Begynner nok å få dårlig tid nå også. Jeg tror ikke Ola klarer flere. Han blør faktisk litt neseblod. Han klarer det! Ja, han klarer det! Ja!
Veldig bra, Raimond. Meget bra. Og der var tiden ute, de 75 tilmålte sekundene. Han jobber opp vektene. Ja, men se her. Ja. Tenk deg for et press. Ja, og det ser du også, for han begynner faktisk å blø neseblod, så det holder her. Ja, dette er absolutt en øvelse for Lars Rørbakken. Han har dratt 390 kilo i maks markløft. Fryktelig sterk håndbakkspesialisten vår også. Og ja. Ole da, han har jo faktisk ikke trent mer enn i 4 år, Sandnes-gutten. Hver 120 kilo. Så får vi se. Oi, det gikk. Oi, det går greit. Ja, ventet han lenge nok på nedsignal. Ja, og se på Lars. Tre. Ja. Han fryktelig sterk i markløft, Lars. Det eneste det kan være et kondisjon som tar han, men her går det veldig lett forløpig. Nå er han ni godkjente, Sven. Der er han ni godkjente. Ny mann i ledelse. Ja. Ja. 10 får du det da. Du får 11-12 hvis du tar deg litt tid nå. Du har faktisk tid på deg. Skal vi se om han er like flink til å disponere kreftene sine som Raimond. Ja. Vent inn de siste reppene nå. Hvil deg litt, bruk tida og få igjen krefter. Ole må bruke tid, men til å ha trent i 4 år... Og bare 19 år, ja, han blir 20 nå da i juni, men... Men likevel, det er fantastisk. Ja, det er helt fantastisk. Og se på rutinerte Lars, han drar stangen, hviler på låra, jobber han opp for å få en godkjent rettel. Får han den? Nei, der måtte han. Da var det helt tomt! Ja. Det ser dramatisk ut, men han må bare grine. Det er nok bare... Spill her, ja. Får vi klare Ole en til da? Nei. Der var det stopp, men bra jobba av begge to. Ingenting fungerer i dag. Tror ikke det holder. Vi får se. Er det en god øvelse? Normalt sett, men... Virker ikke at jeg har noen god øvelse i dag. Så... Jeg håper jeg kommer videre. Småbruket fra Fotlandsvåg mot sjåfør fra Drammen. Vi er på en måte forpliktet til å holde litt moro da, siden han er fra vårt eget hjemsted, men vi heier på alle. Ja. Men Ole jobber bra her. Ja, dette er... Ja, du ser at Ole er tøffere her. Og begge gutta velger overgrep. Ja, når han drar med Reimer så har ikke det noen stor betydning. Nei. Han har 4 nå, Ole. 5. 6. Veldig bra, Ole. Espen, han må ta seg en pust i bakken. Men Ole, han kjører på. Ja, nå hvil deg litt nå, Ole. Ja, sånn er riktig. Espen har ikke flere inne her, Redd. Bruk tida nå, så får du en til. Han spør tidtageren hvor mye tid han har igjen. Nå er det om å få masse oksygen ned i lungene, for dette her tar noe enormt på kroppen. De bruker de store ryggmusklene, og de krever enormt med oksygen. Og Espen innser at slaget er tapt. Ja. Litt, og der er det veldig lett. Rekker han enda en til. Ja! Veldig bra. Glimrende! Han tok en på inn på slutten der, Sven. Et spennende par, Sven, for nå skal kvadraten Espen Erlend, han skal slåss mot Bjørn Solvang her. Ja, overraskelsesmannen i år, Bjørn André Solvang, som fikk en 7. plass på Norges sterkste mann i fjor og var ganske anonym. Mens Espen Erlend har alltid vært med å slåss i toppen. Espen kjører veldig riktig teknisk her, ja, veldig kort og fin bevegelse. Ja. Her går repetisjonene veldig fort unna. Sterk, se på beina til kvadraten dere. Der er det muskler som du holder. Han er veldig sterk i beina, Espen. Han tar det sterkere enn det han er i ryggen, men han gjør det veldig riktig nå. Men Bjørn jobber bra han også. Han er seig, Bjørn. Jobber med forsikring til daglig, Bjørn. Espen prøver å bruke tida, få igjen luft og klare en til. Det kommer til å klare. Det ser jeg på hele mannen. Han skal ta igjen for det tapte når han mistet under stokkeløftet, han også. Og går han ned, tar han festereimene? Nei, det gjør han ikke. Nei, han bare drar. Han tar... Nei. Det var ikke noe mer å hente. Nei. 7 repetisjoner, tror jeg han fikk på sent. Espen og Bjørn André fikk... Han har ikke gitt seg på. Nei, tiden er ikke ute. Oi, ja, det var tøft, du verden. Det var virkelig tøft gjort. Og det er repetisjoner. Det er tungt. Jeg kjenner at det er ikke bare å ha kyssesøkende en stund og komme tilbake og tro at det er sterkest igjen.
Det sitter igjen litt, men jeg synes jeg gjør det greit. Bomma litt på noen øvelser her, men totalt sett så er jeg fornøyd. Jeg tror jeg håper jeg kommer bare til finalen nå, sånn at jeg får bevist at jeg er litt bedre enn jeg her. Så er det gigantenes kamp igjen, Sven. Ja, det er det. Arild og Rikard. De står ansikt til ansikt nå og kjemper mot hverandre. Veldig gode venner, Arild og Rikard, men de er nå bittre fiender. De er konkurrenter, så enkelt er det. Vi vet jo at Arild, han har jo bevist før hvor sterk han er dette her. Rikard har vært litt etter, men nå skal vi se det. Ja, 1-1. 2-2. Men Arild er litt raskere. Nei, 3-3. 4-4. 5-5. 6-6. 7-7. 8-7. 9-8. He's bad, he's mean, he's a machine, Arild Haugen, og det er jammen med du også, Rikard Skog. Du bruker litt lengre tid, men du har det inne. Nei, nå må du ikke gi deg. Rikard, bra. Nå må du puste litt nå, så du klarer et par til. For Arild har et par tre til inne, det er jeg sikker på. Ja, nå må du gjøre det, Arild. Tiden begynner å renne ut for deg nå. Kom igjen, Arild. Ja. Der, ja. Du... Kom igjen, ja. Kom igjen, Arild! Arild tar 1-2 til! Han hentet seg jo helt utrolig! Det er, han har en muskelkondisjon, denne mannen, og en muskulatur som er unik. Det er helt... Altså, jeg har aldri sett noen som har kommet igjen og gjort så mange repetisjoner etter å slite så mye før en pause. Og der var tida ute. Det var litt på kødd at jeg ikke skulle bruke en styrkeløftverk og kjøre det rå. Jeg synes strongman er strongman, og styrkeløft er styrkeløft med utstyr, så what you see is real power, liksom. Det er ikke noe utstyr, hjelp. Working hard to be the best. Er du overrasket over plasseringen din? Ja, jeg er ganske overrasket. Det er sikkert folk der hjemme også. De har sikkert tippet meg høyere opp enn 20. plass, men det er strongman som kan alt skje. Altså, du kan bombe på ting og ha litt uflaks, og ikke dagen din. Så dessverre er det sånn som skjer, men neste år da, blir det faen meg alvor. Da skal jeg tilbake igjen, da skal jeg på toppen. Ja, Ole Martin, du leder så langt. Hva synes du om det? Jeg må si jeg er litt sjokkert egentlig. Jeg hadde egentlig ikke... Eller, jeg hadde aldri i verden tenkt på at det skulle skje, liksom. Jeg hadde håpet at jeg skulle komme til finalen, liksom. Så det var litt moro at jeg ledet, eller førsteplass, når jeg skulle til finalen, da. Så det var skikkelig moro. Programmet presenteres av Proteinfabrikken, Excelbygg, Betongvareleverandøren Systemblokk og Kult. Betongvareleverandøren Systemblokk og Kult. Her står jeg blant to gigantiske stålrør som skal velves over 5 ganger raskest mulig. En klassisk strongmanøvelse, men for første gang her i Norge skal vi gjennomføre Fingles Finger. Sven, det er finale. Ja, det er det, og vi er kun 6 utøvere igjen som skal slåss om tittelen Norges sterkeste mann 2009. Og det betyr at utøverne de skal ut, og så skal de da velte denne stangen 5 ganger på tid. Det er et gigantisk stålrør, som sagt, som veier 350 kilo. Og det er altså Olo Bjørn som begynner. Så fort som mulig. Får vi se hva de prøver da. Her er teknikken å ikke bøye armene, men prøve å presse bare med kroppen, ellers så blir man veldig fort sliten i skuldrene. Bruke ben og rygg og alt som må til. Gå innover. Se Bjørn André gjør det veldig riktig her. Han gjør det. Olo også holder ganske god rette. Der har 2 ganger. Og tredje gang. Men der fikk han sin andre repetisjon.
Men Solvangen? Ja, Solvang kjører på. Da kan alle på Moelv sitte og klappe, for dette meget bra. Han sender med dette en hilsen hjem til Jenny. Ja, vi trenger ikke å si mer om Jenny, utenom at hun sier nø. 35 år, Bjørn. Han et hyggelig talent. Og en gang igjen. Og da ser det som Ole gir seg. Han gjør det. Bjørn André da. Ja, han går inn. Dette tungt. Dette veldig tungt. Og Bjørn André, han gjør det sånn. Det vilje, og han kommer til å klare det. Han jo like brei som fantastisk. Og der var han ferdig. Ja, og det var ikke noe dårlig tid. Meget bra av mannen fra Moelv. 35 år. 1 minutt og 15 brukte han på den øvelsen, og det ikke dårlig. Nei, det 75 sekunder. Det vil si at han akkurat klarte det på tidsfristen. Ja, nå jeg så fornøyd, så nå kan jeg liksom pakke hjem og gå igjen nesten. Men, ikke enda? Ikke enda. Nå, to siste øvelsen nå. Det skal bare bang, bang, bang. Rikard, vet du, det toppidrettsmann, ja, han hilser. Og det klart, Rikard har en stor fordel her som så lang, han får en mye kortere vekk. Og da setter i gang! Se på Rikard jobber! Han har gjort dette før! Ja, han har gjort dette før! Trøkker. Ja, men det bra Ole Martin også! Ja, han jobber bra! Redd, han blir fort sliten i skuldrene med den teknikken. Ja. Han presser litt han jobber mye. Nei, der Rikard! Ja, der går han riktig! Der har han forstått det! Han bruker legger, lår og rumpe. Og Rikard, han kjører på. Han snart ferdig med sin tredje repetisjon. Ja. Og dette blir i hvert fall en ny rekord hvis ikke Rikard skulle stivne totalt. Det kommer han ikke til å gjøre. Kom igjen, Ole Martin. Rikard på sin fjerde der. Og han bare en gang igjen før han har fullført. Ja, og dette går unna. Og så hører du Drammens gutta. De jubler for den nye strongmannen. Gjør deg høy, Ole Martin. Gjør deg høy, ja. Og få denne fingers finger over og bli ferdig. Kom igjen. Klarer du en gang til da? Ja, da. Ja, det gjør han. Han bruker noe, litt tid. Og Rikard står og gir han det. Oppløftende tilrop. Kom igjen! 185 centimeter høy, Ole. 128 kilo tung. Jeg spurte hvor mange barn, koner eller elsker han har. Nei, der var han. Det virkelig bra det, Ole Martin. Du har virkelig gjort en god innsats. Meget bra. Og han svarte altså en kone, en elsker inne. Og da skal vi ha Arild Hulk Haugen mot Lars Rørbakken. Dette har ikke vært noen god øvelse for Arild når han har gjort den på verdens sterkste mann, men man vet aldri hva Arild finner på. Nei, der setter i hvert fall gutta i gang. Han jo veldig rask. Ja. Og han tar ledelsen på Lars. Se på ut, han løper så fort at han nesten får spretten fra dekka til neste repetisjon. Han jobber veldig riktig, altså. Ja. Bra teknikk. Han leder fortsatt. Men det gjør Lars også. Han ikke langt etter. Ja, veldig bra, Arild. Og tidsmessig ligger gutta godt an også. Ja, jeg tror det. Ja, det var tre på Arild. Ja. Lars hakk i hæl. Kom igjen. Lars steinarbeider fra Arna. Har samboer. Det er det her du ser. Arild blir jo aldri sliten. Nei, det er det som med Arild. Han har en muskulatur som tar til seg. Dobbel så mye oksygen som alle andre. Han har fantastisk hjerte på fyren også. Der var han ferdig. Dette blir spennende. Det var grunn til Arild. Og Lars kom igjen, sliten. Lars. Nei, der må han i seg. Åh, jeg kjenner den følelsen. Der ikke god. Nei, men du har ingen grunn til å være misfornøyd, for det var bra innsats. Rikard Lede. Fortjent. En god kompis. Og verdig arvtaker av Norges sterkeste manntittel. Nå kommer favorittøvelsen. Så langt så har jeg enda verdensrekorden i steinløft. Er det en øvelse som virkelig beskriver hva strongman så er det Atlas Steiner. 120 kilo, 140 kilo, 150 kilo, 160 og til slutt Arild Haugen Stein. Jeg sier det, for det kun han som har løftet denne steinen på 200 kilo. Og det også mitt stalltips for øvelse nummer 5 i Norges sterkeste mann 2009.
Steinen er fra 120 til 200. Ikke misforstå, det står 180 på den ene steinen, men ja, den veier faktisk 200, Sven. Ja, det fordi vi alltid har trodd den veide 180 kilo, men nå har den faktisk blitt vei til 200 kilo. Neste utover Lars, som skal ut også. Ja, han jo veldig sterk i armene, det en fordel her, når man skal grepe. Og han god i stein også. Det blir spennende, for jeg har aldri sett han har prøvd på Haugenstein, vi må kalle han det, i og med at det kun Aril som har løftet den siste steinen her. Men dette går fort, og det går effektivt, han har en veldig bra teknikk. Ja da! Den tung den der, for det liksom, det begynner å bli så tung på steinene såpass høyt. Nå skal han opp på 160 kilo. Ja. Så. Oi, ja, ja, ja! Og så fantastisk. Jeg tror ikke han hadde fart nok på den til at det skal kunne gå med den siste. Her ser vi han pøser på med klister. Det kan ta 3-4 uker før han får vasket på en. Ja, bare han ikke går ut på 10 nå, så. Ja. Og så gir han en forsøk. Ja, ja, han har fått han opp i fanget. Se her! Skal han greie den der? Klarer han det? Nei! Det går ikke. Men uansett, for en innsats. Ikke min dag. Det går litt bedre nå enn i starten, men alt er nesten stang ut på alt. Jeg ikke fornøyd. Og da det Bjørn André Solvang. Ja. Den andre overraskelsesmannen i dag. Skal vi se, han starter litt forsiktig. Ja. Han kjører en teknikk hvor han bare løfter så lite som mulig før han kommer bort til plattformen. Dette a la Janne Virtan fra Finland. Ja, han har virkelig skjønt det. Se på dette her. Dette bra teknikk. Ja, veldig flott. Så setter han grep og løfter. Ja! Det så lett ut, Sven. Det gjorde det veldig bra. Han tar denne her også. Men som sagt, det stor forskjell. Se hvor høyt han holder over stein. Og det riktig. Da får man dratt den høyt opp. Fantastisk! Og en meget bra tid så langt. Så kvitter han seg med litt klister. Han har tatt den. Men, jeg skal like å se, den går opp. Oi! Det var ikke langt ut. Det må jeg si nest beste forsøk som har vært på den. Et fantastisk forsøk. Jeg tror ingen har kommet høyere enn det der, bortsett fra Aril Selsak, som har lagt han på som en lek to ganger. Ut i gatene på Moelv og dans jenka for denne mannen her. Jeg så fornøyd, nå går det. Jeg vet ikke hva jeg skal si nå. Neida. Du overgår deg selv? Langt over. Veldig langt over nå. Nei, det så bra stemning med publikum her, og du blir altså giret, så du tjener jo så mye kilo etter 10-20 kilo per løft og sånn. Nå da, Sven, kongen av stein i Norge, Aril Haugen. Ikke bare i Norge, jeg tør å påstå at Aril den beste steinløfteren verden noen gang har sett. Se på nå, se på dette her, folkens. Dette har du sett på nå? Se, og dette etter ett år som bokser. Ja, det helt sinnssykt. Han har en utrolig kraft. Han har en smidighet. Han har en teknikk. Se på dette! Det ingen i verden! Det ingen i verden som gjør dette! Etter ham. Se på dette! Ja! Det ingen over! Det ingen under engang! Det langt under! Har du sett et sånt menneske? Jeg snakker med strongmen entusiaster ut omkring, så sier de hver gang de ser meg, se på det monsteret, for det bruker jeg ofte som et uttrykk, og akkurat med denne mannen, så det vel verdt. Og se, han vil løfte den utenom å sette den ned i beina, og det klarer han. Det er helt vanvittig. Jeg så sjokkert. Nei, dette det helt, jeg har ikke ord for hva det er. Gratulerer, Aril Haugen, og takk for at du kom hit og var med på Norges sterkeste mann. Det så flott å se noen som virkelig vet hva dette her dreier seg om. Helt ufattelig bra. Jeg var på verdens sterkeste mann i 2008 og satt verdensrekord. Og da ble jeg kalt Emperor of Stones. For det mange som kaller det King of Stones og The Stone Man. Men jeg har liksom blitt Emperor. Så jeg følte jeg hadde noe å forsvare. På den siste steinen så dreide jeg faktisk i buksa mens jeg løftet. Det var jævlig tungt og deilig til sånn ny personlig rekord på den steinserien. Jeg har tatt det på 26 tidligere og slo det med et halvt år med boksetrening. Det var kult.
Mine damer og herrer, her har vi Rikard Skog som veldig gjerne vil bli årets mester. Ja, han må bare gjøre sitt eget tempo, prøve å få alle steinene, så har hun fått en grei annenplass, Rikard. Men han kjører på bombgass. Og se, han jobber. Alt på å skyve over henne, hele stativet er til å stoppe her. Ja, det går fort dette her også, han. Ja, men det er ikke Arilds fart, det er ikke det. Nei, det er det ikke. Det er umulig å få til, men jeg synes... Rikard, vær så snill, løft den siste stein, gjør det. Bli den andre i verden som løfter Carlsen-monstre. Åh, Rikard Skog, vi er glad i deg. Vi vil at du skal klare dette. Kom igjen, gjør det, Rikard. Ja, du klarer det. I dag er dagen, Rikard. I dag er dagen hvor du legger på kongestein. Kom igjen. Inn der, ja! Rikard Skog, det er bra. Det er to mennesker på denne planeten som har løftet denne steinen. Og nummer to av dette, Rikard Skog. De er vikinger, de er nordmenn. For to uker siden så fikk han en alvorlig avrinning i leggen. I dag så løfter han Arild Haugenstein og sier «Jeg er rett bak!» Og forloven var borte og ga han et velfortjent kyss. Han har så bra støtte, Rikard. Han er en så fin personlighet. Vi klapper for deg her oppe, Rikard, og vi er så glad for at du klarte det der. Fantastisk! Ja, dette er helt målløs. Vi har to av verdens beste steinløfter i verden. Og her er en av dem, Rikard Skog. Ja, det var sykt. Det var gøy å se Rikard, for han virkelig ville ha den her oppe. Er det ikke en god følelse? Veldig god følelse. Faen, jeg er fornøyd med det, altså. Men du har jobbet mye for det her også? Nå har jeg lagt utrolig hard jobbing, altså. Fattelig. Vi har nå kommet til siste øvelse i Norges sterkeste mann 2009, og det skiller kun ett poeng mellom Arild Haugen og Rikard Skog i Rikards favør. Og siste øvelse kommer til å avgjøre hvem som blir Norges sterkste mann 2009. Det er rett og slett bare en trillebår. Skal trilles nedover en bane på 40 meter, og de skal laste med seg fire av disse 105 kilo systemblokkene. Siste øvelse, Sven, når vi begynner med Ole, og nå er det altså trillebårkjøring, men det er ikke noen vanlig trillebår som du nevnte. Nei, det er en svær trillebår. Den ligger allerede 105 kilo i, og de skal laste med seg 105 kilo systemblokker på vei nedover en bane på 20 meter som de skal fram og tilbake. Ja. Her er det om å gjøre å stå på. Ja, spikeren minner han på at dette faktisk er på tid og ikke noen søndagstur. Nei, det var greit. Og systemblokk nummer to er oppi. Og dette begynner nok å bli tungt i armene nå. Ja, det skjønner jeg godt. Og når man ser den trillebåren her, det er jo, det ser jo, hva skal jeg kalle det, nesten mer ut som en trøkk. Det er en container, det er en mini-container som er gjort om. Ja, Gym 2000 har stått for den bragden. De det er det. De bygger alt. Det er ingeniørgeniet Knut Ole Koppland som står bak, ja. Den geniale Knut Ole Koppland. Han er kjent over hele verden for sine ingeniørkunstner. Og så er den siste blokka, Sven. Ja. Og nå må jeg bare få minne om at hvis utøveren setter ned trillebåra, så er forsøket avbrutt. Og da blir distansen på. Ja. Han har fått stablet. Dette er veldig skjevt, synes jeg. Ja. Jeg vet ikke om det har noe å si her. Nei, det er såpass balanse i den båra, tror jeg. Og Ole kommer til å klare det. Det er bare fronten som skal over. Og der! Ja, du har gjort en kjempejobb, Ole. Vær stolt av deg selv. Mannen fra Sandnes, så ung å komme til finalen i Norges sterkeste mann 2009. Det står det stor respekt av. Gratulerer med dagen, Ole. Og som nummer fem foran siste øvelse kommer Lars Rørbakken. The Silent Bomb, håndbakken som han kaller seg selv. Ja, her er det han har 40 i håndbak. Ja, og han vet at det går på tid, og det ser du også. Her går du unna. Litt større tempo enn det Ole hadde. Nå må du trå til her. Ikke så dumt å ta det. Ja, smart ja, det der. Ja, prøver å få de langt foran. Ja, og så er det lettere å laste på foran også. Det går mindre tid. Og han må altså ikke sette ned båret, han må gå rundt. Nei, han har visst lov til å sette ned, bare ikke etter siste stein. Nei vel. Det er tungt allerede, det skal jeg love dere. Ja. The Silent Bomb, han gjør jobben sin. Kommer altså fra Arna og er steinarbeider til vanlig, så dette må jo være en genial øvelse for han å lempe stein. Og den siste, hvor skal han få plass til den? Den må gå ned i. Ja da, han klarer det. Ja. Meget bra, Lars. Og han er veldig sterk i grepet, Lars. Nå er det bare inn til mål. Og det er tungt dette her. Se da.
Han er sliten etter en lang dag i Telemarkshallen, men... Og det suger i kunstgrasset her i Telemarkshallen. Heldig nok, jeg føler det fungerte. Jeg har aldri prøvd øvelsen før, så vil det vise seg i forhold til de andre nå. Det så tungt ut likevel. Ja, helt ferdig nå. Totalt utkjørt. Ole, nå har du en mulighet her. Gjør dette veldig bra, og du kan komme opp på pallen. Så kan hele Drammen glede seg. Ja, det går unna. Han har tempoet. Oi, oi, oi. Her skal det virkelig settes rekord. Kom igjen, Ole Martin. Se hvordan han har jo sikkert lastet mye sin tid som lastebilsjåfør. Du ser jo nesten på bevegelsen. Så er det rundt. Ja, kom igjen, Ole Martin. Begynner å merke det. Ole Martin også har gjort en formidabel innsats i dag. Han har det. Han har overrasket mer enn seg selv. Og. Oi, der mister du tid, Ole. Sånn, ja. Ja, kom igjen. Kom igjen, Ole Martin. Skriker de fra sidelinja. Det er folk fra Drammen og heier på deg. Det vet jeg. Hyggelig å få med seg noen kjent folk når man er med denne. Kom igjen, Ole. Nå er det bare i mål, så er du ferdig. Ja. Og du har gjort en formidabel innsats. Og nå må du gå det siste. Nei, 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 nei. Så synd. Dessverre, jeg tror nok han lasta veldig feil og fikk all vekta bak i trillebåret. Men vi klapper for deg, vi, Ole Martin. En kjempeinnsats av deg. Ja, det er det. Virkelig, jeg applauderer og tar av maten for deg, Ole. Ja, og du har jo Sven rett i nærheten, så neste år så kommer vi vel ikke til å kjenne deg igjen. Da er du vel dobbelt så sterk. I bildet, mine damer og herrer, Arild Hulkenhaugen. Ja, nå skal det avgjøres altså. Dette er det siste du gjør i dag, Arild. Det er ett poeng som skiller han og Skog. Og vi må huske på at nå er det 12 for en førsteplass, og 10 for en andre, 8 for en tredje og så videre. Han har jo en voldsom kondisjon, Arild, og er veldig rask. Det veier for han. Og han kaster det foran. Han skjønner han er rutinert. Han vet hva han skal gjøre. Jeg husker Arild Haugen første gangen han var med, som han tabbet seg ut på at han ikke var rutinert. Den tiden er forbi. Det er en ekte strongman. Det er en champion vi ser i bildet. Han går fortere enn noen andre. Han løfter. Han legger det foran. Se på dette her, folkens. Han skjønner det. Han skjønner det. Han har virkelig skjønt dette her, Arild. Det er veldig bra. Siste, og det vi går inn på en beste tid her. Arild Haugen. Da ser det ut som han... Det spørste om det holder. Han er smart, han er smart. Han tok hele tid, og så går det i mål. Og han kommer i mål. Arild Haugen der! Og holder det til beste tid. Det gjenstår å se. Beste tid så langt. Ja, men faen ikke jeg med gruppen den siste steinen. Du fikk mye ros for at du stablet dem foran. Ja, litt taktisk, men det var litt begrenset hvor mye tid jeg kan sette av til taktikk her. Så... Han har ikke det beste av grepet, så derfor brukte jeg 5 sekunder for mye på den siste steinen for å få han frem. Jeg kunne ikke risikere å sette han her. Tror du de feller deg i dag? Jeg tror Sko tar den siste. Og hvis ikke, så er jeg Norges sterkeste tredje år. Og her står Rikard Skog, han vet presset som hviler på hans skuldre, Sven. Han vet hva det gjelder, og han har sin livsmulighet nå til å vinne tittelen Norges sterkeste mann. Og den henger høyt på dagen. Og vi er så nervøse her, og så kom igjen, Rikard. Ja, veldig bra. Litt for langt bak, spør du meg. Ja, man må jo bygge opp en fundament for å få de andre. Han må det, men nå må du legge for å gå fort. Sånn ja, Rikard. Det er sånn det skal gjøres. Og så går Rikard Skog, og tiden den er bra så langt. Ja, det er det. Du har en mulighet, Rikard. Du kommer til å se gledesene fra en annen planet hvis han får til dette. Ja, bra! Riktig stabla! Kom igjen! Kom igjen, Rikard! Dette blir tight! Dette blir veldig tight! Ja, dette tror jeg klarer! Hva blir tida? Kom igjen, Rikard! Forlåten kaster seg rundt. Se på dette her. Norges sterkeste mann. 51 blank Rikard Skog er Norges sterkeste mann 2009. Ja, fantastisk. Og Arild, den store sportsmann som han er glad på hans vegne og gratulerer Rikard. Ja, det var moro.
Rikard Skog, mine damer og herrer, han trener så seriøst. Han tar et skritt om gangen. Han er en rolig, flott type som eksploderer når han utøver sin idrett. Dette er så gøy. Det var så leit når Rikard ringte for to uker siden og sa at fysioterapeuten hans sa det at det kom til å ta 4-6 uker før han ble frisk av skaden, men han gjør mot alle odds, så blir han Norges sterkste mann. Rikard Skog, gratulerer, gratulerer så mye som Norges sterkeste mann. Tusen, tusen takk. Nå er jeg lykkelig. Jeg har virkelig stått på hjulet mitt og vant. Jeg var nære på. I år så dro jeg i land. Jeg er utrolig fornøyd. Jeg er overbegeistret. Aril pustet deg godt i nakken her et par ganger. Aril er knallhard, alltid i form. Utrolig atlet, så det var knallhardt. Men her, mine damer og herrer, her har vi Norges sterkeste mann, 2009. Og nå går jeg ikke fristen, for denne mannen har trent så hardt så lenge. I dag så klarte han alle steinene. Han ble nummer to etter Aril å gjøre det. Men, Aril, men alle sammen, det er dette som er Norges sterkeste mann, 2009, fra Bø, fra Telemarkshallen. Rikard Skog, mine damer og herrer, han er en gigant. Og han er ung, under 30 år, kommer til å gjøre mange store internasjonale bedrifter. Det er jeg helt sikker på. Og med disse bildene så takker vi for oss. Vi ses igjen til neste år. Tusen takk for i dag. En ny seriemorder er løs i Stockholm. Se to episoder av Beck fra klokken 21.45. Nå straks nyheter.